Nei, men er det ikke Raimond da? Ja, men heller du er deg, ja. Fredrikstad? Ja, ligger du nå. Du, hva gjør du her da? Jeg skal på køffinalen min i morgen. Får jeg spørre, hvem vinner? Guttene. Ja, guttene fra Strømsgodse eller fra Rosenborg? Nei, FFK vel? FFK er jo ikke køppfinalen. Og er de ikke det? Nei. Det var den jeg reiste hjemme til. Nei, men hør her, altså, Fredrikstad har jo ikke vært i køppfinalen siden 1984, og nå er det 1991. Jo, men Raimond, det er 7 år siden det. Da er toget forsinket. Jo, men altså, Fredrikstad, de er jo ikke i toppserien engang, de, Raimond. Er de ikke det de er i første divisjon, jo? Jo, men de er gamle første divisjon, ikke sant? Nå heter, altså, første divisjon nå, det er tippeligaen, det, og der er ikke Fredrikstad. De må i hvert fall være på tippeloppet. Jo, men altså, det er ikke dere jeg snakker med. Du kan jo stikke på cupfinalen i morgen, uansett. Jeg har jo billett, forresten. Ja, det er klart, det skulle ikke jeg vært her i Oslo, vel? Og når sommer jeg er her, så skal jeg nemlig kjøpe meg en haug med billetter til neste gang i hel buss. Ja, men du har jo billett. Hvorfor skal du kjøpe billetter, da? Jeg skal billetter til neste år, vel? Neste år? Hvorfor det? Jo, for da, i hvert fall, gutta, med cupfinalen. Tror jeg.